Hei! Dette er jo veldig gøy at det kom så mange. Det er veldig hyggelig å ønske velkommen til den aller første fysikk-tirsdagen noensinne. Det er biblioteket, Ralfagsbiblioteket sammen med Fysikens Institutt som har fikset flere foredrag. Fordi i fjor hadde vi noen lysår-foredrag her. Og det var jo veldig hyggelig med fysikk en gang i måneden, og så var det slutt på lysåret. Og det var litt trist. Så nå har vi stablet på beina fysikk-tirsdag. Der det blir servert pølser, fysikk og potetsalat en gang i måneden etter selvfølgelig inspirert av den gode gamle pølser, fysikk og potetsalat som en sånn populærvitenskapelig formidlingsbok i fysikk fra 50-tallet av Øgrim og Ormestad to gamle menn som snakker om fysikk dette skal være tanken med dette er vel egentlig det motsatte det skal være litt færre gamle menn enn det pleier å være på fysikkforedrag og heller litt flere stipendiater og noen professor Thor er vel planen etter hvert og andre folk som har spennende ting som de ikke får fortalt så ofte med pølser og potetsalat ved siden av selvfølgelig det finnes så vegetarpølser hvis noen spiser sånt da må dere bare spørre Øyvind, han står klar så i dag på den aller første fysikkstagen så skal Jørgen få snakke. Han er stipendiat i kjerneastrofysikk, og jeg regner med han skal forklare hva kjerneastrofysikk er. Det er ikke et emne på Realfagsbiblioteket i hvert fall. Så det, jeg har funnet noen bøker om kjerneastrofysikk som står bak, hvis noen vil lære mer, og de var vanskelig å finne. Men før Jørgen ble stipendiat i kjerneastrofysikk, så har han gjort andre ting. Han har tatt master i teoretisk fysikk, vært superleder i fysikkforeningen en gang for lenge siden. Holdt masse foredrag om andre ting, men ikke om så mye om kjerneastrofysikk før. Så det ble veldig gøy. Jeg gleder meg masse til å lære mer om hvor alle grunnstoffene kommer fra. Og det regner vi dere gjør. Og så tror jeg det skal være god tid til spørsmål i dag. Så hvis dere kommer på noe, så må dere huske det godt og stille det etterpå. Sånn. Da kan Jørgen få snakke. Ja. Takk. Tusen takk. Hyggelig å høre at jeg fortsatt er ung, selv om jeg begynner å, rart med det, begynner å føle meg gammel. Ja. Skal vi se. Skal jeg huske å starte denne fine... Der. Jeg skal gjøre noe så lite ambisiøst som å presentere en kjernefysisk verdenshistorie med trykk på kjernefysikk. Det er begrenset hva man får plass til på en halvtime. Men ja, for å gå rett på så la meg starte med starten. Så får den her til å virke. Skal vi se. Der har vi den. Ok, vi bor i universet. Universet er som kjent stort, men er dere klar over hvor stort det egentlig er? Denne illustrasjonen fra Wikipedia er ganske fin. Vi bor på jorda. Jorda er en del av solsystemet, med en del andre planeter og en sol. Solsystemet er en stjerne i det solare interstellare nabolaget vårt, som er en liten prikk i Melkeveigalaksen. Melkeveigalaksen er en liten galakse i den lokale galaksegruppa rundt oss. Dette er vårt galaksenabolag, som er en del av det såkalte Virgo-superklusteret av galakser, som er et lite galaksekluster i vårt lokale superkluster-galaksenabolag, som er en prikk i det observerbare universet. Så vi er ikke... Ja, det er ikke smått, for å si det sånn. Men universet hadde en begynnelse. For 13,8 milliarder år siden så begynte det hele i et punkt som samtidig var overalt. Hele universet var et punkt, uendelig lite, uendelig stor energi, og alt vi er oppstod fra ingenting. Det kaller vi selvfølgelig for The Big Bang. Det er vår beste teori for hvordan det fungerte. Rett etter Big Bang så er man i den situasjonen at du har materie og du har antimaterie, og det oppstår og forsvinner i en voldsom suppe med voldsom energi. Og det, ja, det er rett og slett det komplette kaos. Hvordan kom vi
fra det til det universet vi har I dag, hvor du har tomrom, stjerner, planeter, og stort sett tomrom, egentlig. Stort sett mer tomrom. Ok, så den historien jeg skal fortelle har tre hovedrolleinnehavere. Det de velkjente elektronene, nøytronene og protonene. Det tre små partikler. De har ladning. Elektronen negativt, nøytronen nøytralt, og protonen positivt. De har enheter av elementærladningen. Og disse tre, de utgjør jo all materie vi kjenner til. Alt vi laget av, alt vi kan ta på, alt vi kan se, består av disse tre tingene. De strukturerer seg på denne måten her. De danner atomer. Så protoner og også nøytroner kan gå sammen I atomkjerner, og elektronene legger seg I skall. Og dette strukturen på vår verden. Det oppsummeres jo I det periodiske system. Hydrogen det letteste grunnstoffet, og så har du helium, litium, beryllium og oppover. Og jo høyere tall, jo flere protoner og jo tyngre grunnstoff. Men for å gå tilbake til The Big Bang, og nærmere 370 000 år etterpå, som både kort tid og lang tid. Det kort tid I universsammenheng. Det man hadde da var hydrogen og helium I en jevn og varm gass. Ingenting annet. Så vi fortsatt ganske langt unna strukturene vi har I dag. Men det de gjorde, de følte på hverandres gravitasjon, for disse massive objekter. Og når noe føler gravitasjon, Hvis det begynner som en ganske jevn fordeling, så vil det begynne å klumpe seg. Så lenge du har små ujevnheter I fordelingen av noe som følger en gravitasjonslov, så vil det klumpe seg og danne tettere og tettere strukturer. Mer og mer ujevn fordeling. Noen av de strukturene ble såpass store, at de begynte å lyse, og det det vi kaller stjerner. Så bare du får nok av denne materien samlet på et sted, så begynner det å lyse. Hvorfor? Jo, svaret Einsteins, E lik MC I annen. De stjernene de omdanner kjernefysisk bindingsenergi til lys. To lette atomkjerner kan møtes, og restrukturere seg til en annen konfigurasjon. Her har da den stjålet et nøytron fra den, og så her en konfigurasjon som krever mindre energi, og da blir det litt overs, og det kommer ut I form av lys. Det her sånn sola lyser. Det sånn energien I universet kommer. Det sånn alt foregår. Alt basert på det her. Jeg liker MC, ja. Det betyr at tunge grunnstoffer, alt som tyngre enn helium, essensielt biproduktet av stjernebrensel. Stjernene sender ut lys, og så sånn avfallet, det tyngre grunnstoffer. Så vi begynner her, og så øker vi på, og det vil dannes litium og beryllium og bor og karbon og oppover og oppover. Neon og natrium og magnesium. Helt opp til jern. For der stopper det. Den kjernereaksjonen hvor jern fusionerer til andre tyngre ting, den skjer ikke. Og grunnen til det at den koster energi. Du får ikke lenger ut bindingsenergi av å fusionere jern. Derimot så må du betale, og det ikke atomkjernen interessert å gjøre. Så her har vi da jern, grunnstoff nummer 26. Men, vent. Hva med gull og sølv, for eksempel? De her nede, mye tyngre. Hva med uran? Aktinidene, de helt her nede. De veier ekstremt mye, og de finnes rundt oss. Hvordan har de kommet hit når det ikke lønnsomt for stjernene å lage dem? Så hvor kommer de tunge grunnstoffene fra? Svaret at I stedet for å gjøre en kjernefysisk fusjon, så kan du tilføre nøytroner. Da får du lov. Så selv om det ikke lønnsomt for den kjernen å fusjonere,
så vil den kunne plukke opp nøytroner. Faktisk lønnsomt det best at de nøytronene går skikkelig sakte. Så plukker de opp nøytron etter nøytron, og på den måten så kan de på en måte gå rundt det behovet for energimessig lønnsomhet, og så får du likevel noe som, som vil gå. En prosess som kan gå. Og det kan skje primært på to måter. Oi, graf. Dere heldige som ble spart så lenge. Vi elsker jo grafer, vi fysikere. Dette her det som kalles for det kalles nuklidekartet, eller isotopkartet. Så det et todimensional graf. Så nøytroner går bortover her, og protoner går oppover sånn. Og dette alle isotopene vi har, det vil si alle varianter av alle grunnstoff. Så jo tyngre grunnstoff, det vil jo si jo flere protoner og jo flere nøytroner. Jo tyngre grunnstoff, jo lenger opp. Jo flere nøytroner, jo lenger ut her. Jo flere protoner, jo lenger opp der. Lette grunnstoff her nede, tyngre grunnstoff går oppover. Dette, den mørkeblå greia her, kalles stabilitetsdalen. Valley of Stability. Her bor de ikke radioaktive grunnstoffene, de som vi består av, de som vi har. Den ene typen prosess for innfanging av nøytroner som danner stadig tyngre grunnstoffer går i den stabilitetsdalen. Den kalles den sakte nøytroninnfangingsprosessen, eller S-prosessen. Og så finnes det en til som absolutt ikke går langs stabilitetsdalen, men som derimot foregår helt ytterst på den såkalte nøytron-dryppkanten. Her det da de maksimalt ustabile kjernene, de som blir fryktelig ustabile fordi de har så enormt mange flere nøytroner enn protoner. Her ute foregår eierprosessen. For å ta S-prosessen først, la oss tenke oss at vi har en jernkjerne. Her har jeg skrevet 58, fordi det en stabil isotop av jern. Det betyr hvor mange nøytroner pluss protoner den har. Det 58. Så la oss si at den har blitt dannet i en stjernefusjon, og stjerna så har den bare samlet seg opp da, i midten av stjerna. Men så kommer det et nøytron forbi, og ser den og tenker, aha, vi kan jo bli venner. Så skjer det. Sender ut litt lys, og så får du en 59 jern. Så det fortsatt samme grunnstoff, samme antall protoner, men den har fått ett ekstra nøytron. Her har jeg prøvd å illustrere at denne ustabil. Dette et plutselig blitt et radioaktivt grunnstoff. Fordi at den har ikke lyst til å ha så mange nøytroner så lenge. Men til gjengjeld så kommer den ikke til å klare å kvitte seg med det nøytronet igjen, for det nøytronet sitter for hardt fast. Det finnes andre måter den heller kan kvitte seg med energien på. Så det den gjør at den omdanner det nøytronet til et proton, og så sender den ut et elektron for å kompensere for ladningsforskjellen. Det kalles et beta-henfall, det dette som gir opphav til beta-stråling. Og da bytter den grunnstoffnavn til kobolt, en lenger opp i det periodiske systemet, men den har fortsatt samme antall protoner pluss nøytroner, fordi ene nøytron har blitt til et proton. Så hvis vi tar opp dette nuklidekartet igjen, bare en litt mer skematisk versjon av det, fortsatt nøytroner bortover her, protoner oppover sånn, så skjer S-prosessen da, ved at man jobber seg oppover blant de svarte grunnstoffene her i stabilitetsdalen. Hvis vi zoomer litt inn, så dette illustrerer prosessen. Vi har en stabil kjerne her i svart, som fanger et nøytron, og beveger seg, da øker antall nøytroner med 1. Så beveger den seg dit, og denne her blå, den betyr at den ustabil. Så vil, i stedet for å falle tilbake, så kvitter den seg med et elektron, og går opp dit, fordi her har vi da samme antall nøytroner pluss protoner, men fordi at du får ett proton mer og ett nøytron mindre. Og dette kan skje igjen. Du kan fange et nytt nøytron og gå dit, og så opp, og så kan du gå bortover der. Og her er det fortsatt stabilt, så du kan faktisk fange et nøytron til, og enda ett, og så kan du falle opp der, opp der, opp der. Så det som stigespill da. Det S-prosessen. S-prosessen fantastisk treig. Altså den heter sakte nøytroninnfangingsprosess. Og sakte betyr en reaksjon hvert tiende år. Altså en kjernereaksjon, et atom, hvert tiende år. Så det tar grelt lang tid. Men vi har god tid, da, fordi 13,7 milliarder er ganske lenge. Men hvor kan dette skje? Hvor i universet?
I gamle stjerner så det jo både jern og neutroner. Fordi de har jo fusionert, og de har fusionert stadig tyngre ting. Og mens en stjerne brenner, så den i trykkbalanse. Så du har gravitasjon som holder den sammen, og så har du stråling som presser ut. Og de to balanserer hverandre, og det gjør at stjerna stabil. Mot slutten av livet til en stjerne, så får den, kanskje litt kontraintuitivt, men den blåser seg opp til en såkalt rød kjempestjerne. Essensielt fordi den får, plutselig får den så mye futt. Da. Den fusionerer innmari masse. Og det her S-prosessen skjer. Fordi kjernefysisk fusion produserer nøytroner som et biprodukt, og så har du jern liggende der, og så vil det være sånn konveksjon opp og ned, og sånn, sånn at det jernet kommer opp i høyere lag i stjerna, og så kan S-prosessen gå sin sakte gang. Men S-prosessen den kan ikke nå alle grunnstoffene. Hvis vi for eksempel tar eksempelet 76 germanium, som det ligger her. Det et stabilt grunnstoff, en stabil isotop av germanium. Hvordan skal S-prosessen klare å lage 76 germanium? Og det har noen har klart å lage 76 germanium, fordi det finnes, og vi har ikke laget det på syklotronen. Det var her fra før. Så, men hvordan kan det ha skjedd? Fordi at hvis vi prøver å tenke S-prosess, så kan vi kan begynne her, og så kan vi lage, ok, den kan henfalle dit, og så kan den henfalle dit, og vi kan komme dit, og vi kan kanskje gå bort her. Men hvis vi fanger nøytroner, hvis denne isotopen fanger nøytroner, så klarer den å komme seg dit. Den ustabil, den blå, så den vil jo henfalle opp der. Og det ingen under her som kan komme seg bort, fordi du fanger nøytroner her, så går du opp der. Så 76 germanium ikke tilgjengelig for S-prosessen. Den fordi den bor på en øy, en stabilitetsøy. Så det åpenbart at det må finnes en prosess til, og jeg har allerede avslørt at det finnes en prosess til, nemlig R-prosessen. Det R-prosessen gjør, den rask, og den virkelig rask, da, så her det virkelig ytterpunktene. Den fanger nøytroner på ustabile kjerner. Så ta den samme situasjonen som i sted. En kjerne av 58 jern, som utsettes for bombardement av nøytroner. Ikke et nøytron på vei forbi, men sånn grelt mange nøytroner på en gang. Så kan den fange et av de nøytronene og bli til 59 jern, akkurat som i stad. Men før den rekker å summe seg og beta henfallet, så fanger den enda et nøytron og blir til 60 jern. Og så fanger den enda et og blir til 61 og 62, og så videre. Og så kanskje til slutt så kan den få beta henfallet, men det en så stor fluks av nøytroner at den presses ut mot den såkalte nøytron-dryppkanten. Og det en innmari stilig prosess. Så tenk den mengden nøytroner som må til for at noe som ligger her skal skvises ut hit. Og det først når du kommer ut her at det begynner å bli vanskelig å opprettholde nøytronfluksen, fordi at grunnen til at det må stoppe før eller senere, fordi i verste fall så om den ikke rekker å beta henfalle, så vil den kanskje fisjonere den kjernen, fordi det så himla lite moro å ha så stort nøytronoverskudd. Men i veldig mange tilfeller så klarer den det. Så for å ta dette eksempelet igjen, da, her jern, for antall protoner gir grunnstoffet, ikke sant? Så jern her, kobolt, nikkel. Om du gjør nøytroninnfanging på jern, så vil du kunne presse deg helt ut her, og så begynner du å beta-henfallet oppover skrått, for beta-henfallet går alltid oppover skrått. Og da vil du plutselig kunne nå, du kommer inn fra helt andre kanter, som vi ser på germanium her oppe. Dette var 76 germanium, som var utilgjengelig. Men det ikke noe problem lenger, fordi at vi kan bare gå inn fra baksida, og så beta-henfallet opp her, og så når du det likevel. Og det R-prosessen som tar seg av de mer eksotiske eller vanskelige å nå grunnstoffene på den måten. Så spørsmålet, hvor det R-prosessen skjer? Hvor finner vi mange nøytroner? Svaret i stjerner som dør. Så vi hadde en rød kjempestjerne, og den fortsatt en fusionerende stjerne. Den omdanner fortsatt kjernefysisk bindingsenergi til lys og lager et strålingstrykk.
Men før eller senere så kommer det kjernefysiske materialet til å være brukt opp I midten av stjerna. Så det ikke noe strålingstrykk lenger. Men gravitasjonen har ikke tenkt å slutte. Så det plutselig oppdager gravitasjonen at oi, det ingenting som holder imot, og vi har enorme mengder masse som bare faller inn på seg selv. Og dere kan tenke dere hvor fort det etter hvert går når all den massen faller sammen. Og så møter den på noen kvantemekaniske begrensninger, litt sånn brått. Og da eksploderer den som en supernova, I hvert fall hvis den tung nok. Så en supernova en ekstremt sterk eksplosjon som sender ut ekstremt mye energi. Det her bare en illustrasjon. Det ville vært farlig å ta det bildet. Men en supernova lyser altså 10 milliarder ganger sterkere enn sola. Men den gjør det bare I noen dager eller uker før den slokner. Men det er en av de virkelig kraftige tingene. Så disse ble jo observert da, hundrevis av år siden. Folk som ikke ante hva de så, men det var sånn, det noe som lyser sterkt på himmelen, og så forsvant det. Det veldig masse nøytroner I en supernova, men det viser, og før så trodde man at det var her R-prosessen skjedde, fordi du trenger masse nøytroner, og så trenger du en ting til, du trenger energi som kan slynge de ferdige grunnstoffene som R-prosessen har laget ut av stjerna, slik at de kan blande seg og danne nye planeter og sånn, og på en måte nå oss. Men så har man simulert og gjort ting, og så viser det seg at dessverre det ikke nok nøytroner der. Men det ikke tapt, fordi etter at supernovaen har gjort sitt, så står man igjen med en gass av skrot og varme atomer, og en klump I midten. Og den klumpen det som kalles for en nøytronstjerne. Og en nøytronstjerne, det en ren klump av nøytroner. Så vanlig stjerne, ikke sant? Tenk på det. Du har atomkjerne, og så har du elektron. Og det sånn, jeg husker ikke forholdene men det 1000 ganger større radius da, på elektronene enn atomkjernen. Så det ganske mye plass. Men hvis du tar vekk elektronene, sånn at nøytronene ligger inntil hverandre, så får du litt andre typer masse. Så massen til en nøytronstjerne 10-17 kilogram per kubikmeter. Det vil si at hvis du har en sukkerbit med nøytronstjerne, så veier den 100 milliarder kilo. Så hvis man skulle finne på å prøve å gå på overflaten av nøytronstjerne, så det, du ville blitt skvist, så det rett og slett ekstremt. Så det som fysikerne tenker da, når okay, supernova funker ikke, men vi trenger noe som har mye nøytroner og energi, fordi at de må slenge materien ut. Hva hvis, ja, unnskyld, jeg må si dette først, hvordan de lages. Så man har denne sjokkbølgen som kommer inn etter at supernovaen har, eller etter at gravitasjonen har vunnet, så blir disse stakkars elektroner skvist inn I protonene, og så blir de nøytron. Det omvendt beta-henfall. Så det krever enorme mengder energi. Hva hvis to nøytronstjerner kolliderer? Var det noen som tenkte, da må vi ha energi og nøytroner. Og det virker kanskje litt usannsynlig, men så har man sett på det, og det mye som tyder på at det riktig, at det der R-prosessen skjer. Såkalte neutron star mergers. Så man tenker seg at du har to nøytronstjerner som binære stjernesystemer, og så går de I bane, og så mister de litt og litt energi fordi at de stråler ut og sånn, og så plutselig så kolliderer de sammen. Så man har jo skikkelig mange nøytroner. Skikkelig, skikkelig mange nøytroner. Ekstrem energi, sånn, ja, de veier en del, og de kolliderer sammen. Men de burde være ganske sjeldne. Problemet at det viser seg å være veldig, veldig vanskelig å finne ut hvor sjeldne nøytronstjerne mergers akkurat som det veldig vanskelig å finne ut hvor mange svarte hull forventer du, og hvor mange binære stjernesystemer forventer du, og sånn. Fordi at å modellere galakser ikke eksakt vitenskap, har jeg nylig lært. Så kan dere, hvis dere prøver dere på den gang, så det sånn, la oss anta at denne stjernen lever uendelig kort, og denne stjernen lever uendelig lenge,
Og så integrerer vi her, og så ser vi også. Det omtrentlig. Ok. Nå skal jeg prøve meg på en konklusjon eller to. Det første jeg har lyst til å si at astrokjernefysikk skikkelig kult. Og vi trenger mye mer, for vi må gjøre eksperimenter og teori og datasimuleringer opp og i mente for å finne ut av det her. For det, som dere skjønner, så det forelaget ikke ferdig, ikke sant? Det sånn, hva det egentlig som skjer? Vi vet ikke hvor R-prosessen skjer rent fysisk. Det neutron star mergers? Det i akkresjonsdisken rundt et svart hull? Det folk som tror? Det finnes masse forskjellige hypoteser. Vi vet heller ikke hvor i nukleidekartet den skjer, for vi vet ikke hva som skjer med de virkelig eksotiske atomkjernene. Vi aner ikke hvor stor sannsynlighet det for at de beta henfaller, hvor stor sannsynlighet det for at de fanger et nytt nøytron. Alle disse tingene må jo vites ganske nøyaktig hvis vi skal klare å forutsi veien som R-prosessen tar i nukleidekartet. Og det, man langt unna. Så om noen i masteroppgavemodus, det bare å komme innom. En annen ting vi kan slå fast at solsystemet vårt ungt fordi at vi her, og vi har alle disse elementene rundt oss og i oss, så betyr det at vi kan ikke være første generasjon. For dette her må ha skjedd, og det må ha skjedd flere ganger, sannsynligvis. Fordi at man trenger den resirkuleringen, det den eneste måten, og vi lager disse tunge grunnstoffene på, for det holder ikke at du lager en stjerne og den fusionerer og brenner, for den klarer bare jern. Og så må den dø, og så må den og så må det kanskje dannes nøytronstjerne binære par, og så må de rekke og kollidere sammen, og så må elementene slynges ut, og så må neste generasjon av stjerner klare å plukke opp disse elementene. Så det vi er rett og slett unge i en sånn sammenheng. Og den åpenbare, vi laget av stjernestøv. Fordi det litt fantastisk å tenke på. Altså, om det ikke hadde vært for stjerner, så hadde vi hatt hydrogen, og så hadde vi hatt helium. Og det hadde ikke vært så mye futt av det. Men vi har uendelig mye mer. Vi har alle grunnstoffene, og vi har så mye av de, og vi kan gjøre så mye. Og alt er takket være at stjernene og kjernefysikken og fusjonen har gjort den jobben over 13 milliarder år. Det ikke dårlig. Takk. Ja, det var veldig gøy. Det tror jeg mange andre som synes. Skal jeg si enda mer takk til deg etterpå, men det noen som har noen spørsmål, så kan du få de nå. Ingen som har noen spørsmål. Jo, et spørsmål. Vent, du må få mikrofon. På hvor langt kommer man med den langsomme prosessen? Der det også må være nøytroner til stede, det nok nøytroner til at man kommer fra jern og et godt stykke oppover? Ja, det gjør man. Man kommer så langt som de stabile kjernene rekker. Helt opp til uran? Det jeg ikke sikker på, faktisk. Men uran jo i utgangspunktet ikke helt stabilt. Det jeg faktisk ikke sikker på. Akkurat hvilke grunnstoffer og hvor det stopper. Stopper før uran, får vi fra vitenskapelig faghold her. For det jo et behov for nøytroner der også, og disse nøytronene, jeg kan ikke helt skjønne at de bare der, altså for at nøytronene blir jo borte under fusjonene, så vil jo mer og mer nøytroner trengs for oss å lave fusjonene. En gang til, altså der. Så det er jo mindre og mindre nøytroner, når du kommer høyere opp i periodesystemet? Men husk at det kjernefusjonsprosesser som skjer hele tiden, som frigjør nøytroner som biprodukt. Så man i et område, så lenge du inne i en rød kjempestjerne, som fortsatt fusionerer lette grunnstoffer i de yttre skallene, da. Så du kan ha helium- og hydrogenskall, som fortsatt gjør helt basic fusjon. Da har du det første viste at du frigjør nøytroner i den prosessen, så du får stadig ny tilgang da, på nøytroner. Frigjør du nøytroner? Er det ikke slik at nøytronene trengs for å... Ikke sant? Når du kommer til de tyngre stoffene, så er det flere nøytroner per... Jo, men du frigjør nøytroner i de lette... Altså, de
det skjer over hele det periodiske system på en gang I stjerna, I forskjellige lag I stjerna. Så det fisjoner også, altså. Det fisjoner som trekker på en måte, for under fisjoner så vil jo nøytroner frigjøres. Ja, nei, det frigjøres nøytroner i helium og hydrogen, altså I lette prosesser også. Så, men det er fryktelig intrikat, det er et komplisert system. Og jeg har jo forenklet og sikkert sagt ting som folk på astrofysikk kan bli nærmest irritert for. Jeg har forenklet masse. Ja. Det andre spørsmål? Ja. Ja, jeg lurte på at to nøytronstrande må kollidere for at vi skal få tyngre grunnstoffer. Ikke, det holder ikke med å bare en nøytronstjerne som eksploderer, har jeg forstått riktig da? Godt spørsmål, men den vil ikke eksplodere av seg selv. Ja. Fordi at fusjonen har stoppet, så en nøytronstjerne bare en klump av nøytroner som lyser fordi den varm. Ja. Jeg trodde liksom når kjernen liksom kollapset at det var nok, men det ikke det. Nei, for det er det som heter en supernova. Ja. Og det var, men det helt riktig, men det trodde man før, men det da liksom nyere forskning viser at det sannsynligvis ikke nok nøytroner, og altså, det krever jo simuleringer da, før man skal se om det fungerer eller ikke. Men det var helt klart den rådende teorien før, at i supernova-kollapsen, så i den såkalt, jeg tror det den nøytrinodrevne vinden, som man kaller det, fra når de kollapser, så vil det bli en ekstrem fusjonsbølge som sender ut ekstremt mye nøytrinoer som pusher ut gjennom de yttre lagene av supernovaen mens den eksploderer. Og de kan indusere fusjon og SR-prosess. Jeg har tenkt at det høres veldig sjelden ut at du har to nøytronstjerner, så jeg tenkte, kan man gjøre regnskap for alle de tunge grunnstoffene man har? Da? Det skulle kanskje vært mye mindre av det hvis du trenger det. Ja, det det som er spørsmålet, som utfordringen, da, at man ikke har at man ikke sikker på om det nok. Men det viser seg vel mer og mer at det forbausende sannsynlig at det dannes binære stjernepar. Altså at det at vi har en sol som bare en enkel stjerne og ikke en del av et binært system, det er ikke så generelt. Altså det kan ganske ofte oppstå binære systemer. Og hvis det først sannsynlig at det oppstår binære systemer, så jo sannsynligheten for at det videre kan, at masseforholdene kan være riktige til at du danner to nøytronstjerner, eller kanskje en nøytronstjerne og et svart hull, eller andre kombinasjoner som også kan fungere, til stede. Da. Men det helt klart en aktiv del av forskningen å prøve å simulere og finne ut akkurat hvor sannsynlig det at du lager de, og akkurat hvordan må forholdene være for at dette skal gå opp. Da. Var det flere spørsmål? Ja, det var et spørsmål til. Der. Ja. Du sier at disse tunge grunnstoffene kommer av sånne binære nøytronstjerner. Det jo litt sånn, som du sier også, at det må være et par, fordi at ellers tenker vi jo på universet som stadig utvider seg, ikke sant? Så sjansen for at det skal møte oss på sin vei jo virker som den liten, men sett. Men kan du ørlite grann, bare sånn i store ord, skissere vegen videre fra denne nøytronstjernekjærleiken til oss. Oh, ja. Til jorda. Ja, det nok såpass enkelt som at du, eller såpass direkte da, at du danner, hvis de kolliderer, så får du en eksplosjon, eller altså i hvert fall det blir veldig varmt, og så sender du ut, altså dannes det R-prosesselementer, og så vil de slynges ut, det en forutsetning, fordi etter at de nøytronstjerner har kollidert, så vil det være såpass mye masse på et såpass lite område at det trolig kanskje dannes et svart hull, for eksempel, at rommet kollapser på seg selv, og da slipper jo ingenting ut. Så du avhengig av at disse R-prosesselementene rekker å slynges ut, langt nok ut fra gravitasjonsfeltet til de to, for at de skal kunne nå oss. Da. Men når det først har skjedd, så vil disse R-prosesselementene essensielt bare være der som små klumper av meteoritter eller sånn rundt i universet. Og så må du vente på neste bølge av
galaksedannelse, når ting har liksom brent ut i dette området, så vil nye stjerner dannes fra resten av de gamle, ikke sant? Og de klumper seg sammen, og så hydrogen og heliumgass kan begynne å trekke seg sammen til nye stjerner, men i det området så ligger det da også rester fra, av tunge grunnstoffer. Og når de mikses sammen, så er det sånn man ser for seg at, at vår jord og vår sol og sånn har blitt til, da, som restene av en tidligere, sånn tidligere prosess. Ja, vil du ha et siste spørsmål? Ja. Ja, bra. Hei. Jeg er ganske nybegynner da, men jeg lurer på om finnes det en begrensning på antall nøytroner som kan være i en kjerne? Og hvorfor det ikke på en måte har blitt laget uendelig store kjerner og sånn? Veldig godt spørsmål. Ja, det finnes definitivt begrensninger fordi at kjernene blir ustabile. Så hvis du ser den... skal vi se. Å, det var langt. Der. Nukleidekartet da. Så er begrensningen her. Dette er det som kalles nøytron-dryppkanten, hvor du ikke observerer kjerner som er har flere nøytroner enn det, relativt til antall protoner. Fordi antall nøytroner øker jo når det går oppover her, men forholdet mellom nøytroner og protoner er mindre jo lenger til venstre du er, jo lenger opp du er. Men her ute langs kanten, hvis det var nøytroner du lurte på. Men svaret er at det finnes en grense, og den grensen settes av at de blir ustabile, og det lønner seg energimessig å henfalle. Men vi har jo, altså radioaktivitet er jo rett og slett det, at de er ustabile. At de på ulike måter, det er energimessig lønnsomt å enten fisjonere eller sende ut beta-stråling for å kvitte seg med enten et overskudd av nøytroner eller et overskudd av protoner. Svarte på. Ja, fint. Bra. Veldig bra. Det er veldig gøy. Mange spørsmål. Vi har noe til deg. Siden du var så hyggelig å komme hit. Det stod med dette og en termos med en logo, men du får sjokolade i stedet for. Yes, tusen takk. Jeg tenkte det var like hyggelig.